Hei! Er du typen som liker å tygge maten før du svelger? Liker du å ta på deg sko før du går ut døra? Inhalerer du O2 i større mengder i løpet av en dag? I så fall kommer du til å elske Norsk Livskringkastning! Du vet ikke hva Norsk Livskringkastning er for noe, sier du? Norsk Livskringkastning er revyen Solbakken Folkehøgskole setter opp. Du lurer kanskje på hva dette er for noe? En show! En forestilling! En reise gjennom 10 år! Men hva med karakterene? Karakterer! Ah! Vi har over 200 karakterer! Du kommer til å møte mafian, spåkona, sjokoladen, gutta på skauen, brobyggeren, romvesener, frøkena, tyskeren, svensken, presten, diskobestefaren, sønnen, datteren, mammaen, pappaen og Gunnar! Sa jeg Gunnar? Jeg sa Gunnar! Du kommer til å kose deg, hygge deg, more deg, angre deg på at du ikke har funnet opp en tidsmaskin så du kan reise tilbake i tid og se forestillingen en gang til! Du kommer til å dø! Hæ? Dø? Av latter! Du kommer til å smile, gråte, riste, le! Du kommer til å le så mye! Over 2000 ganger! Så kom til Solbakken Folkehøgskole! 1. og 2. mai! 1. og 2. mai! Kom når solen står på gløtt! Kom når viserne på uret peker nord og sør! Kom presis klokken 18.00! Men hva koster det? Penger! Mange penger? Nei! Det koster ikke 50 milliarder! Oi, det var ikke dyrt! Nei! Prisen er alt for billig! Bare 100 kroner! Så ta med deg folk og fe, familie og venner, mor og far, og kom deg ut til Solbakken Folkehøgskole for å se Norsk Livskringkastning!